Viktigheten med de sensorene vi har fått levert fra Elvorts, da, det at vi kan reparere utstyret før det faktisk havarerer. Jeg heter Øyvind Henningsen, IT-sjef ved Elkem Thamshavn, som verdens mest energieffektive smelteverk. Vi har hatt et samarbeid med Elvorts I mange år, og der vi bruker mange av deres sensorer, blant annet vibrasjonsmålinger, høye temperatursensorer og digitalisatoren. I et eksempel så hadde vi en vifte. Vi klarte å avdekke at den var på tur mot havari. Det gitt oss en besparelse på 100 000 kroner. For meg på Thamshavn så er det mye enklere å bare sette ut en trådløs sensor ut I verket, I stedet for å stå her I mange timer og trekke kabelen. Så det viktig med en solid sensor som både tåler varme, lort, støv og så videre. Derfor så Elvorts perfekt til jobben.